cosa con Mayan? Est-ce que quelque chose? Hei, Tim. Hei. Nå skremte du meg, altså. Er mamma inne? Mm. Kan ikke du stikke opp i rommet ditt, pappa må snakke litt med mamma? Ok. Skal vi vite noe sånt? Det er bare noe råd. Jeg vet det. Hallo? Kan du svare meg i stedet for det jeg spør deg om? Ja eller nei? Nei, du kommer her og stiller din sak. Kan du svare meg ja eller nei for det jeg spør deg om? Hva har du for meg? Kan du svare meg ja eller nei? Har du vært utro med Ulf? Utro? Er det deg, Sir Tim? Ja, det er meg. Søker du råd, Sir Tim? Jeg jakter på en ulv. Han er i huset. Ja, jeg kan følge den. Svar meg på dette, sir. Hvor gjemmes julegavene hvert eneste år? På rommet til mamma og pappa, tror jeg. Ja, på rommet. Men du må ikke la de storse deg, Sir Tim. Takk, Sancho. Men husk, Sir Tim. Slå først. Ulverne slu. Lykke til, ung ridder. Jeg er så dritlig av at du skal svare på nekte noe som jeg vet har skjedd. Kan vi bare innrømmer det i stedet for, så har vi kanskje noe å jobbe med videre. Nei, innrømmer ikke noe som ikke skjedde. Ulf har noe å jobbe med, hvis ikke... Innrømmer hva da? Det er jo bare noe du har funnet på. Innrømmer hva du har utro med Ulf? Hallo? Det er noe i veien med deg. Du har vært utro med Ulf. Du kan bare stå her og si ja. Du som kommer hjem, han lager en scene. Herregud, det er jo bare en scene. Tim? Vi trenger hjelp.